Når var du sist ute i skogen og skrek ut ditt indre mørke? Visste du at svartmetallere er faktisk i verdenstoppen når det gjelder lykkefølelse og livskvalitet? Hva er det med disse svartmetallerne? Hvordan kunne lille Norge, lykkelandet som flyter over av olje og laks, fostre slike utakknemlige og illsinte unge mennesker? Det er lett å kjenne dem igjen. Liksminka, svart hår som henger ned i panna, patronbelter, armbånd med pigger, opp-ned-kors, sint musikk som griper deg som en bulldoser og river deg i filer. En svartmetall-låt er som et vedvarende angrep på sanseapparatet vårt. Kirkebranner, blod, ond, brå død. Med et sånt bakteppe er det ikke rart at svartmetallere føles ut som en spyttklyse i ansiktet på gode nordmenn. Hvorfor ble de på denne måten her? Bli med meg, så skraper vi bort litt av liksminken og finner ut en som skjuler seg bak der.